Så han kom inn på trikken, høy, mørk og kjekk. Kul i stilen, frekk i smilet, glimt i blikket. Jeg tenkte, kikk ned, nei, ikke se. Høyre, venstre, venstre, høyre, rundt, ned, opp. Stopp. Hans øyne rett inn i mine øyne. Mine øyne rett inn i hans øyne, ett sekund. Et sekund det føltes som han og jeg sto foran samme dom. Dømt til å elske. Dømt til å forenes. When I look into your eyes, I see skies, I see paradise. Nei, det var sikkert helt tilfeldig. Jeg var nok bare heldig som fikk dele med han et sinnssykt øyeblikk. Kikk ned, nei, ikke se. Høyre, venstre, venstre, høyre, rundt, ned, opp. Stopp. Hans øyne rett inn i mine øyne. Mine øyne rett inn i hans øyne. 2 sekunder. Shit. Dette kaller jeg romantikk på trikken. Neste stasjon, Nasjonalteatret. Vi kunne tatt en tur på teatret. Eller vi kunne spasert forbi Stortinget. Der kunne vi snakket om store ting som Martin Luther King og politikk og krig og nød. Eller han kunne visket meg små ting som dine øyne har en vakker glød. Nei. Hva er det jeg tenker? Mine tanker burde settes i lenker, men tenk om kanskje han tenker som jeg tenker? Jeg kan ikke vente lenger. Jeg er ikke en liten jente lenger, jeg er 20 år. Tiden går, og flere ensomme år vil føles som vonde sår. Så jeg reiste meg og gikk mot han. Men han snudde seg. Og bare gikk. Og våre blikk forsvant blant andre blikk. Shit. Neste gang burde jeg bytte taktikk.